Hei alle sammen, og velkommen til Nordmarka. Skigo Racing Team med meg i spissen, Henrik Kvissel, har i dag vært ute og testet det fantastiske forholdene, og vi ser fremover til Hakadal. Ja, jeg prater om starten på et av verdens hardeste løp, kun for de aller hardeste gutta, Grenadierløpet. Det går på lørdag 18. februar. I dag det onsdag, og jeg står og anbefaler på bakgrunn av storm og yr. Så alt det jeg sier i dag som en del av forberedelsesfasen for alle dere som skal gå. Mitt tips på feste basevoks i bunn. Brenner inn dette her med jern. Lar dette stå litt i rammet og herde før du legger på da HF Blå. HF Blå fra Skigo en voks som spenner seg fra minus 1 til minus 20. Og kjempebra på den type forhold som i marka nå, basert på værdataene som jeg nevnte i sted. Men dette et langt løp, og derfor det veldig viktig å ha med seg en mykere voks. En mykere voks vil si, fra Skigo, HF Rød. Denne omdanner seg akkurat rundt nullpunktet, og litt på begge sider av nullpunktet. På gli så det ekstremt viktig, akkurat like viktig som på når det gjelder festevoks og basevoks, så det å ha LF Graffiti bånd. Dette en meget hard glider, som har den egenskapen at alt det du legger oppå her, altså en HF-voks og et pulver, sitter over en lengre distanse. På gli så det en veldig gammel god traver som 50-50 LF oransje og grønn, eller HF oransje og grønn. Og så på toppen så det 105-pulveret som vi hadde en kjempeerfaring med i helgen på Holmenkollmarsjen. Følg med oss på skigo.no, hvor vi kommer til å legge ut oppdaterte smøremeldinger helt oppe i høyre hjørne. Og ikke minst på Facebook, hvor vi har en god del følgere ute av andre folk som skal gå, som kommer til å legge ut sine smøremeldinger og tips. Vi sees, hei!